Hjertelig velkommen til den andre episoden av Tess-magasinet, hvor vi tar for oss noen av nyhetene den siste tiden fra gamingverden, samt ser på hva som har skjedd den siste uka i Telia eSports Series. La oss sette i gang! PlayStation 5 fortsetter å være vanskelig å få tak i etter enorm etterspørsel fra markedet. Det er mye usikkerhet rundt når de blir tilgjengelige på det norske markedet, og på Kompletto.no for eksempel, så til det at de kan få inn nye eksemplarer i mars, men de er allerede da solgt til forhåndsbestillinger. Her er det på tide å tenke utenfor boksen, folkens, så jeg er litt overrasket over at flere ikke gjør som meg egentlig for å få tak i en PlayStation 5. Bare tar en PlayStation 2 og en PlayStation 3, limer sammen, brabim, brabo! PlayStation 5. Lett! Hvis du er cirka på min alder eller eldre, så kan det godt tenkes at du husker spillet Elastomania, et motorsykkelspill som kom ut i år. I fjor fikk det riktig nok en nylansering på Steam, og ja, det gjorde det rett og slett så godt at utviklerne nå planlegger å lansere det på konsol og PC i løpet av året, med da titlen Elastomania Remastered. Resident Evil, en spillrekke som har holdt det gående helt siden 1996, har fått internett til å gå amok de siste dagene, etter at de slapp en trailer for spillet sitt, Resident Evil Village. Lady Dimitrescu, eller Tall Vampire Lady om du vil, har rett og slett kapret flere fans allerede. Vet ikke om Capcom, altså skaperne av spillet, hadde dette som formål når de ville lage en skummel karakter, men hei! All PR er god PR. Spillet lanseres 7. mai, og hvis du er en av de heldige som faktisk har klart å få tak i en PlayStation 5, så finnes det en demo der som du kan laste ned nå. La oss se på noen av høydepunktene fra forrige uke. Vi starter med kampen mellom Vanir og Domino. Kampen var jevn helt til Fantasia. Midspilleren til Domino vartet opp med dette playet, som smadret motstanderne sine carries og ga Domino alt av momentum. Etter dette gikk det Domino sin vei, og de sikret til slutt inn seieren mot Vanir. Fantasia var fornøyd, men også ærlig i sin sak i ettertid. Nei, jeg skjønner ikke helt hvordan den treffer Cassio der, men det er fortsatt nettet. Ja, du gjetta bare helt blindt. Ja, jeg så Cassio, og jeg så egentlig Gafilius, og så bare gikk jeg for det, fordi hvis vi callet ut at liksom Cassio og Gafilius er main target, så hitter vi dem, så bare kjør. Ja. Så, ja. Noravin hadde grei kontroll i kampen sin mot Vanir, og viste meg enda en grunn til hvorfor jeg holder meg langt unna topplane i minigames. All honnør til dere som faktisk gidder å spille top lane, men bare vite at dere spiller den absolutt kjedeligste lane. Ja, jeg sa det. Ja, fight meg da. Hæ? Kom og fight meg da. Hva sa du? Du kan ikke fight meg fordi du har teleport på cooldown? Ja, ok, ja, skjønner jeg. Ja, men det er greit. Vi tar det senere, det går. Kampen mellom Bifrost og Kaos, den var veldig jevn, men Kaos så ut til å ha mest kontroll på oppgjøret. De hadde en solid gullledelse, og når de fikk sikret inn Baron sent i kampen, tok Bifrost en råsjanse og hoppet inn i et siste desperat forsøk. Teamfighten gikk Kaos sin vei, og de vant til slutt kampen. Tabellen den ser derfor slik ut etter at seriespillet er cirka halvveis ferdig. Legg merke til at noen av lagene ikke har spilt alle sine kamper enda, og ting kan endre seg på tabellen. Når alle lagene har møtt hverandre to ganger, er det de fire beste som går videre til sluttspill. Det var det vi hadde for dere denne episoden, og avslutter nok en gang med en liten meme. Håper dere har kost dere, så ses vi neste gang. Ha det bra! Why are you running?